Hei og velkommen tilbake til kanalen vår. I dag har vi et spennende tema, som mange av dere har spurt om, nemlig hvordan man kjøper hus i Norge. Jeg skal dele mine egne erfaringer og gi dere noen nyttige tips og råd. Og i tillegg har vi noen gjester med oss som har spennende historier å fortelle. Så sørg for å følge med helt til slutten av videoen for å få med dere alt. La oss starte med hvorfor det er en god idé å eie egen bolig. Det er mange fordeler. For det første er det en god investering. Boligprisene i Norge har gått oppover over tid, så sjansen er stor for at du vil tjene penger på boligen din etter hvert. For det andre gir det en følelse av trygghet og stabilitet å eie sitt eget hjem. Og det beste av alt, du har friheten til å gjøre endringer og tilpasse boligen akkurat slik du vil. Så, hvordan går man egentlig frem for å kjøpe en bolig i Norge? La oss ta en titt på stegene du må følge. Det første du må gjøre er å sette et budsjett. Dette inkluderer å finne ut hvor mye du kan få i lån fra banken. Ta kontakt med en bank for å få et lånebevis. Dette lånebeviset viser hvor mye du kan låne, og det gjør det lettere å lete etter en bolig. Når du har fått lånebeviset ditt, kan du begynne å lete etter bolig. Bruk nettsteder som Finn og andre boligportaler. Det er også lurt å gå på visninger for å se boliger du er interessert i. På visning kan du sjekke tilstanden til boligen og få en følelse av området den ligger i. Har du funnet en bolig du liker? Da er det på tide å legge inn et bud. Dette gjøres ofte digitalt, og det er viktig å sette en maksgrense for hvor mye du er villig til å betale. Budrunder kan være stressende, men hold deg rolig og ikke gå over budsjettet ditt. Hvis selgeren aksepterer budet ditt, vil du få en kjøpekontrakt. Denne kontrakten er bindende, så les den nøye. Hvis du ikke forstår noe, få hjelp fra en advokat eller megler. Til slutt kommer overtakelsen. Dette er dagen du får nøklene til ditt nye hjem. Før overtakelsen er det viktig å gå gjennom boligen for å sjekke at alt er som avtalt. Hvis alt er i orden, kan du flytte inn. La oss gå over noen tips og råd for å gjøre boligkjøpet enklere og tryggere. For å få lån i banken, må du vanligvis ha minst 15% av kjøpesummen som egenkapital. Her er noen tips til hvordan du kan spare egenkapital. Lag en spareplan og hold deg til den. Automatiser sparingen ved å sette opp automatisk overføring fra lønnskontoen din til en sparekonto hver måned. Bruk ekstra inntekter som feriepenger, skattepenger eller gaver til å styrke sparekontoen din. Dette er noe jeg selv gjorde da jeg var student. Jeg levde økonomisk og satte av det jeg kunne fra lånekassen til egenkapital. Det krever litt disiplin, men det er absolutt mulig. Reduser unødvendige utgifter som restaurantbesøk, dyre abonnementer og impulskjøp. Hver krone du sparer, bringer deg nærmere målet ditt. Boligmarkedet kan variere mye fra sted til sted. Undersøk prisene i områdene du er interessert i, slik at du vet hva du kan forvente. Når du er på visning, be om tilstandsrapporten. Denne rapporten gir informasjon om tilstanden til boligen, slik at du kan unngå ubehagelige overraskelser senere. Tenk på framtiden når du kjøper bolig. Er det nok plass til en voksende familie?
området trygt og har gode skoler? Slike faktorer kan være viktige for trivsel og boligverdi. Visste du at du i noen tilfeller kan få lån fra kommunen? Dette kalles startlån og ment for de som har vanskeligheter med å få lån i banken. Startlån kan være en fantastisk løsning for mange, så sjekk med din kommune om du kvalifiserer for dette. Når du har kjøpt en bolig, er det også viktig å vite hva det innebærer å eie en bolig. Eie en bolig betyr at du er ansvarlig for vedlikehold. Dette inkluderer alt fra små reparasjoner til større oppgraderinger. Det er lurt å sette av penger til vedlikehold hvert år. Hvis du kjøper en leilighet, må du også betale felleskostnader. Dette er penger som går til vedlikehold av bygningen og fellesarealene. Det er viktig å ha en god forsikring på boligen din. Boligforsikring dekker skader som kan oppstå på grunn av brann, vannlekkasjer og andre uforutsette hendelser. I noen kommuner må du betale eiendomsskatt. Dette er en årlig skatt basert på verdien av boligen din. Sjekk med kommunen din for å finne ut om du må betale eiendomsskatt. Nå, for å gjøre dette enda mer interessant, har vi noen gjester med oss i dag som har spennende historier om boligkjøp i Norge. Først ut Adam, som har en inspirerende historie om hvordan han klarte å kjøpe sitt første hjem i Oslo. Velkommen, Adam. Kan du fortelle litt om din opplevelse med å kjøpe bolig i Norge? Hei! Takk for at jeg får dele historien min. Det var en utfordring, men også veldig givende. Jeg startet med å spare penger fra Lånekassen da jeg var student, akkurat som du nevnte. Etter hvert som jeg fikk jobb, fortsatte jeg å spare og endelig kunne jeg legge inn et bud på en leilighet i Oslo. Det var mange budrunder, men til slutt vant jeg, og det var en utrolig følelse. Tusen takk, Adam. Nå skal vi høre fra Sara, som fikk hjelp av startlån fra kommunen for å kjøpe sitt hus. Velkommen, Sara. Kan du fortelle oss hvordan startlån hjalp deg med å kjøpe bolig? Hei, selvfølgelig. Jeg hadde vanskeligheter med å få lån i banken på grunn av min økonomiske situasjon, men jeg hørte om startlån fra kommunen. Jeg søkte, og til min glede ble søknaden godkjent. Dette lånet gjorde det mulig for meg å kjøpe en fin leilighet som jeg nå kaller mitt hjem. Det var virkelig en livredder for meg. Tusen takk, Sara. Det er flott å høre hvordan startlån kan gjøre en så stor forskjell. Å kjøpe og eie egen bolig i Norge kan virke komplisert. Men med god planlegging og informasjon kan det bli en positiv opplevelse. Jeg håper at denne videoen har gitt deg nyttig informasjon og hjulpet deg litt på vei mot å bli boligeier. Takk for at du så på, og husk å abonnere på kanalen vår for mer nyttig informasjon om livet i Norge. Ved å bli medlem i fellesskapet vårt, får du eksklusiv tilgang til tips, råd og spennende innhold som kan hjelpe deg i hverdagen. Vi setter stor pris på støtten din, og vi sees i neste video.